styrt av følelser og nevroner. Signal står for kjemiske unnamanøver, hindre resonering uansett hvordan man prøver å tenke klart i øyeblikkets het. Vil automatiserte mønster fortsatt lete etter bekreftelse på det vi tror vi vet. Tenkt mange nok ganger til å kalles sannhet. Mens det som en gang virkelig var sant, pakket kofferten sin og forsvant. Og minner om hvem du en gang var, maler en virkelighet mørk og uklar. Men den du var er du også nå, både innerst inne og utenpå. Og du kan åpne opp for muligheten til å forstå at du faktisk er helt ok. Du kan åpne opp for muligheten til å forstå at du faktisk er helt. Forstå.